Halla, tantepose. Inspirert av videoen fra Lampefar, så har også jeg begynt med min egen topp 20 favorittspill NRF. Men la Lampefar forklare hva dette her er. Top 20 non-repeating franchise liste! Eller NRF for short. Eller IRF på norsk. Ikke repeterende franchise. Det vil si at du får kun velge ett spill fra hver franchise. For eksempel hvis du elsker Super Mario-spill, og du skriver Super Mario Brothers 3 på topplista di, la oss si plass nummer 5, så kan ikke du nevne noen andre Super Mario-spill. Da har du valgt det. Og apropos Mario, det er en super segway til det første punktet på lista. 20. plass. Obey me, Wario. Jeg var jo slapp av litt grann da, fordi først må jeg forklare litt. Vi må huske på at Tante Pose er en gammel mann, og den eneste moroa vi hadde når jeg var liten, det var å løpe etter et hjul med en pinne. Helt frem til min 11-årsbursdag, hvor jeg fikk denne lille rakkeren, som satte standard for min gamingstart. Everyone's getting in on the action of Game Boy. I am your master. Mario is your enemy. Du har sikkert gjettet det allerede. Det var Super Mario Land 2, 6 Golden Coins. Litt om storyen og gameplay. Fordi i Super Mario Land 1 så surret Mario rundt i et eller annet sånn dumt land som heter Sarasara-land eller et eller annet. Og selvfølgelig skulle redde prinsesse Daisy fra dromvesenet av noe slag. Mens da holdt opp ned Mario, eller Wario. Han benyttet anledningen til å ta over Mario sitt hjemland med litt slempe hypnose og sitt usjarmerende vesen. Visst nok var hele plottet i Super Mario Land 1 bare en ren distraksjon for at Wario skulle ta over landet til Mario. Fordi han har jo selvfølgelig et eget land. Veien til Marios slott ble stengt av et svær port som bare kunne åpnes med 6 gyllene mynter, som Mario måtte finne ved å bekjempe 6 ulike bosser underveis. Og til slutt i spillet så skal du bekjempe Wario for å få fjernet besvergelsen som ligger over Super Mario Land. Det som var så befriende med dette spillet er at det var ikke noe sånn der jag etter å finne prinsesser og dette og hin. Rent ta tilbake landet ditt spill. Det var denne besvergelsen som Wario hadde gjort, og gjort at ting krympa, og bossene var basert på gøyale ting som eventyr og 3 små griser og sånn, som gjorde det egentlig ganske kult. Og det som gjorde det også til en del er at i Super Mario Land 1 så kunne du ikke se dritt av hva som foregikk på skjermen nesten. Mens her så har de blåst opp grafikken, som gjør at de får utnyttet den lille Gameboy-skjermen mye, mye mer. Og det gjorde det veldig kult. Altså, det er ikke noen form for rotete mekanikker som elefantmodus eller snurrende hatter. Det er liksom straight up Mario. Han kan snurrehoppe, det er jo en ting. Av nye ting så kan han spise en gulrot og bli Playboy Bunny Mario, som egentlig var ganske kult. Som gjør at han i praksis kunne flytte litt, sånn som Vaskebjørnhallen i Super Mario 3. Og så var det jo et eller annet med Wario da. I dette spillet så er det jo første gangen Wario dukker opp, og han er liksom en ordentlig skurk. Han er manipulativ og fæl og kjempefint, og egentlig en av de kuleste bossene i Mario-verdenen, hvis du spør meg. Fun fact om Tatanga, som er på denne månerevelen, han er jo da skurken i Super Mario Land 1. På min 20. plass, topp NRF-liste, Super Mario Land 2, The 6 Golden Coins.